Inne på badet sprayer den nakne mannen deodorant under armene sine. Han må bruke en del deodorant, for han er plaget med litt sånn dårlig kroppslukt. Det er klart at er du plaget med dårlig kroppslukt, så får du jo bare gjøre det beste ut av det, da. Håper han snart er ferdig nå. Ja, nå er han ferdig og lukter relativt godt. Oi, sann. Der døde han faktisk. Det ble kanskje litt for mye deodorant på han. Jeg tror bare at jeg kvitter meg med like her, og så kan jeg fortsette historien etterpå. Er det greit, eller? Han var litt seig. Oi, sann. Det var kanskje ikke så smart å legge den i papirposer. Ja. Ja, nå tar dette litt lengre tid enn jeg hadde tenkt, og så...